President, jeg tror ikke det kan være så veldig mange andre i Norge enn Martin Kolberg og en håndfull Arbeiderpartiet stortingsrepresentanter som sover dårlig om natten med tanke på at Høyre skal styre norsk økonomi. Jeg tror Arbeiderpartiet får en ganske tung valgkamp hvis man har tenkt å bruke de kommende 9 måneder på å overbevise det norske folk om at en regjering med Høyre skulle sette norsk økonomi over styr. Men la meg si det sånn, jeg ønsker Arbeiderpartiet lykke til, hvis man har tenkt å drive valgkamp på det. Og så har jeg lyst til å si til Karin Andersen, at hvis jeg tilhørte SV og et parti som har sittet regjert i 7 år, så ville jeg gått litt stillere i dørene når det gjelder bekjempelse av fattigdom. Så ville jeg gått litt stillere i dørene med tanke på alle de som står og venter på en kø i rusomsorgen, som ikke får den hjelp og støtte de skal ha, som har psykiske helseutfordringer. President, jeg ville gått litt stillere i dørene i de sakene.